Det her akkurat sånn som jeg håper på. Hva du synes, Karina? Litt stressa. Jeg gjorde båten hele tiden, men jeg ser det, men jeg kan ta på det om jeg vil. Er det noen under båten nå? Ja, en midt under båten. Nei, det er to. Der er en. Kommer den opp her. Nei, der. Her er det en under båten. Åh, det kommer under den. De leker også. Forsvinner, så... Det springer. Under båten hele tiden, den store.